We have a problem. Det gikk ikke helt sånn som jeg hadde håpet på. Jeg fikk krakeleringer enkelte plasser i grunninga. Houston, we have a problem again. Ny dag, nye utfordringer. Vi ser det blå her, det er jo bengalakk, som ikke reagerte med den primeren. Very good! Så la jeg primer på bengalakken. Det kokte. Heldigvis så har jeg lagt kun på der, hvor det var grunner med bengalakk. Så det er kun der det har kokt. Men så surt. Andre til så la jeg tynt lag, for jeg ville ikke at det skulle koke. Men det har krakelert hele veien der, så det har vært primet med bengalakk. Så. Da er det bare å slipe ned der jeg allerede har sprayet på bengalakk. Kjempegreier! Det her skulle ikke være lett. Jeg debatterte veldig med meg selv om jeg skulle bruke det her internasjonal laken, eller om jeg skulle bare bruke bengalakk. For bengalakk, det har jeg aldri hatt problemer med. Jeg har fått sånne silikonøyer i bengalakk en gang, og det var jo min feil. Det var jo fordi at jeg hadde vann eller olje i sprøyta. Så jeg må bare gjøre omarbeid. Og tida den går. Så det her må tørke en dag. Så må jeg slipe det i morgen. Så forhåpentligvis så får jeg lagt på siste del av primeren i morgen. Jeg har fått primet taket, både innvendig og utvendig, og så har jeg fått primet innsida her, og halve innsida der borte. Og så gulvet her. Og der ble det kjempebra. For jeg var forsiktig med å legge for tjukt på. Og jeg vet, det blir mye prating nå, men jeg tenker det kan være greit å ta dere med på de prøvelsene jeg har med dette greiene. For det er sannelig ikke lett. Og jeg tror ikke det har noe med temperaturen å gjøre. I og med at det er isolert til der som jeg hadde bengalakk. Så, ja. Jeg må bare gjøre omarbeid. Ingen vei tilbake. Ble det en suksess det her?
Jeg håper det. Det er gått 10-ish måneder siden sist jeg prøvde meg på lakkering. Og jeg har funnet ut hvorfor jeg feilet så veldig. 2 faktorer. Det ene er meg. Det andre er temperatur. Meg fordi at jeg kunne ikke bruke den sprøyta. Jeg la for tjukt på. Jeg hadde for mye mating. Jeg hadde ført en guide på internett av en som er profesjonell maler. Men selvfølgelig så bruker jo han profesjonelle sprøyter. Denne sprøyta er biltema. Ikke så profesjonell. Den gir greit resultat, men den er noe tricky å stille inn, sies det. Så jeg gjorde litt feil der. Jeg hadde full mating på lakk. Litt for høyt lufttrykk. Og jobbet litt for sent. Så var det for kaldt. Det var bare en 10-11-12 grader. Alt for kaldt. Så lakken herda veldig sakte. Så den lakken jeg hadde lagt på ene strøket, og begynte å herde pete litt. Så la jeg neste, og så kokte det opp. På grunn av at det ble lagt for tjukt. Så da jeg lakka i går, så var det rundt 20 grader. Men ganske høy luftfuktighet, så jeg var litt spent på hvordan det kom til å gå. Vi får se. Vel, nå er det jo veldig mye motlys, så man ser ikke så veldig godt. Men det jeg kan se er at det ser rimelig greit ut. Faren var jo å få flue og sånt i lakken. Men som jeg har sagt tidligere, arkeologisk. Så jeg bryr meg ikke så veldig mye om det. Det er bare å børste dem vekk og fortsette. Men jeg kan si så mye som at hele lakkprosessen gikk strålende. Jeg fikk stilt inn sprøyta. Ikke perfekt, men godt nok for mitt bruk. Jeg trengte ikke å stresse. Kunne bruke rolige bevegelser. Og ja, det ser greit ut. Ingen krakeleringer. Og hva man skal si? Fryd og gammen. Eneste plassen jeg hadde et problem, det var her. Det har oppstått en liten renning der. Veldig vanskelig å se på grunn av motlyset, men den er der. Den sliper jeg bare forsiktig ned. Det siste strøket, det la jeg tjukt på. Så nå er det egentlig bare å få farger på. Få toppstrøk på. Men jeg skal la den herde litt til. Jeg vil ikke gå i den fella og la det herde for lite. Nok en gang. Denne takluka ble rimelig grei. Det er litt insekter i den. Pedalene ble høvelig grei. Bak på det bordet her, så hadde jeg 2 vifter stående. Rett og slett for å få blåst vekk sprøytestøv. Fordi et av problemene jeg hadde da jeg lakka sist, var at når jeg sprøyta her inne, så la sprøytestøvet seg oppå her. Og det samme når jeg lakka her ute, så la sprøytestøvet seg her. Så det gjorde at du fikk en veldig sånn kornete og løs overflate. Så når jeg vasket av her, det kom masse løst. Sammen på denne siden. Jeg var uheldig en plass og kom borti med slangen, og det var her. Men her tar jeg bare og sliper litt. Så det ble litt sånn kant der. Det er ikke noe viktig egentlig. Så når dere ser, så har jeg ikke brukt samme oppsettet som jeg hadde i fjor. Med de veggene som jeg bygde her nede. Det ble for mye arbeid.
Og 2 av de veggene, de lengste veggene, de måtte jeg rive for å kunne lagre dem. Og så hadde jeg bruk for materialen. Så jeg har rett og slett bare tatt stål fra et gilender som var på Polaria i Tromsø, akvariet. Jeg kuttet den til 1 meters lengde, så satt en bolt gjennom. Det er veldig flimsig, det er det. Men den er bardunert. Og så har jeg da jakkestropper over, 2 jakkestropper. Jeg tror ikke det fær noen plass med det første. Det skal bra mye vind til. Ulempen med å plassere det her er at jeg får veldig lite lys inn der på den siden. Spesielt hvis man lakker litt på kveldstid. Så, men det går bra. Så det går fremover om ikke annet. Selv om det går sakte. Ja, ny dag. Nye muligheter. Så vi begynner med å ta den her lille renningen her. Og så enkelte plasser hvor det har vært litt som flue og sånn. Bare 3,20 er det vel det her, tror jeg. Ja, 3,20. Så bare ta det forsiktig og få bort ryggen. Det er jo egentlig ikke så nøye det her, men skal man først gjøre det, så kan man jo prøve å gjøre det ordentlig. Tenker noe. Sånn, bare helt enkelt. Så er det der borte, ja. Her er det flua som har landet. Det er bare denne kanten her. Sånn. Litt av flua. Flueskitt, den vasker vi bort. Her er noen, noen få lik her også. Det ser ut som det er knotten som har holdt på. Det har vært veldig lite flue i år, faktisk. Vi har hatt lite mygg. Vi har hatt lite klegg. Det er alltid for mye svartflua, men det har vært lite i år, faktisk. Der har vi den. Vi bare tar og fjerner støv, vasker litt og sånt, og peiser på. Normalt vil jeg vaske hele hytta. Men de her skal være såkalt støvfri. De skal ikke gå i oppløsning, de skal tåle forskjellige silikonfjernere. Men den silikonfjerneren jeg har, den gjør at det her løsnes opp. Så jeg blir kun å ta der de plassene jeg har pusset, og så ser jeg det an litt. Jeg har ikke tatt noe særlig i hytta siden jeg grunnet den, så jeg blir å bruke en slags klut med noe voks eller noe sånn klebrige greier i for å ta støvpartikler og sånt. Så jeg tror det skal gå greit. Så bare sprayer det her på, og så drar vi. Se her, allerede masse støv. Masse sånn her ifra det her. Og de har allerede begynt å gå litt i oppløsning, så dette var et meget dårlig produkt. Oppskrytt av selgeren. Jeg skal ikke nevne firma, men det er et håpløst produkt. Her. Så hadde jeg litt her inne også. Det var en flue som hadde endt sine dager. Så tar vi her.
Dette produktet vil jeg ikke akkurat påstå er noe bra produkt. Det går veldig fort i oppløsning. Så men, det tar jeg med som tack cloth, som det heter på engelsk. Og den kluten jeg snakker om, det er en sånn her klut. Den ser ut som gasspinn. Og den er klebrig, så den trekker til seg støv. Når jeg tørker over her, så festes støvet i her. Genialt. Og den etterlater ingen stoff her. Kjekt. Mitt tidligere yrke var jo maler. Og som maler så begynner man alltid øverst. Det er liksom standard. Jobber seg fra tak og ned. Så om å gjøre å prøve å være litt metodisk. Man har et mønster i det. En ting som gir meg allergi, det er når jeg ser folk vaske biler. Og de begynner nederst å vaske seg oppover. Og de har ikke noe system i vaskinga, det er bare sånn rundt omkring. Det er gratis kino, det. Mulig jeg kanskje gjør en stor feil med å ikke vaske. Men jeg tror det går bra. Det er bra mye i kluten. Før jeg går i gang og lakker, så blir det å blåse rent. Sånn kan man bare snu kluten. Og ved å benytte meg av lyset, så ser jeg hvor jeg har tørka. Og kan se at jeg har tørka overalt. Dette blir å gjøre med hele hytta. Det er litt tidkrevende. Det er kjedelig å se på, så i dag blir det farge på. Rød farge. RAL 3002. My biggest fans. I denne malingen så skal tynneren være en GTA 004. Den fungerer ikke med Interprimen 198. Da skjeller det seg. Det verste synes jeg med lakkjobbing og sånt, det er rengjøringa og forberedelsene. Og selvfølgelig når det er varmt.
Jeg reagerer veldig på varmen. Se hva jeg glemte å bruke. Ok. Jeg håper det går bra da. Ifølge værmeldingen i dag så skulle han jo bare være finvær. Jeg vet ikke. Nå, vi prøver. Da kjører vi. Da er du da! Veldig ujevnt underlag her, så det er litt vanskelig å balansere. Stigen er ikke den beste, som dere ser. Justerer ned litt på matingen. Det ble akkurat nok lakk. Da er det bare å gå inn og vaske utstyret. Kjedeligst med hele greia.
Boring, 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 boring. Det er utrolig fin farger. Men jeg synes den er for lys. Men det får duge. Jeg må si den Interlac 665 var utrolig lett å sprøyte. Nå er ikke jeg noe profesjonell, by all means, men den var lett å sprøyte. Så, der har jeg glemt. Ja, tar det i morgen. En stor helligdag må vi ha. Andre strøket er lagt, og som dere ser, så ble det en del sig i lakken. Men det er ikke verre enn at det går an å pusse ned, og bare få det lakket opp igjen. Som dere ser det her, så ble det lagt litt for tjukt på. Og jeg skal prøve å få det fikset så lett som mulig, så godt som mulig. Men denne lakken, eller malingen skal vi si, den tørker veldig sakte. Det har minimum tørketid på 24 timer. Så der det har blitt sig, så må man vente lenge før man kan begynne å slipe på det. Fordi at det er så tjukt akkurat der droppsiget er, at det må ventes. Så jeg skal ta og vente litt, og så skal jeg sørge for at det er greit nok tørt til å begynne å fjerne siget. Så ses vi. Da har jeg fått slipt sigene og lakket dem på nytt. Det er litt vanskelig når man ikke kan så mye sånne her greier å få det gjort 100%. Så der som sigene var, der har jeg slipt og har lakket over. Men fremdeles så kan det ses sig. Det vises ikke så veldig godt nå. Det er litt vanskelig å få øye på. Men forhåpentligvis så blir det greit nok. Og spesielt her det var vanskelig å komme til å få, ikke komme til, men å få det bra nok. Så det er liksom her hvor det siget var, der har jeg ikke fått pusset nok. Inni her, på denne siden av vinduet, der orsker jeg ikke å ta noe sig, fordi det blir skjult av dashbord og alt. Her oppe fikk jeg slipt, det er litt mye motlys nå, men så det ble rimelig greit. Bak her så hadde jeg et sig, liksom på første lakkrunden. Og når jeg fikk slipt ned det, fikk lakket på nytt, så ble det et nytt sig her. Så det får bare være. Jeg orker ikke å gjøre noe mer med det. Det blir høvelig skjult av diverse her, så det går bra. Da er det tid for siste strøk med lakk. Det blir jeg ikke å filme. Det tar alt for mye tid med å sette opp kamera og alt mulig. Og lakken er ferdig blandet. Hytta skal bare klutes med støvklut. Og så er det bare å få drakten på seg, koble sprøyta til, og bare begynne å sprøyte. Så vi ses når det er ferdig. Nei! Det er lurt av dere.
Det var en veps som trengte hjelp, så jeg ga han litt banan. Det så ut som den klarte seg. Men hvordan gikk det med hytta? Vel, det gjenstår å se. Jeg kan med glede se at det gikk relativt greit. Jeg er sånn 90% fornøyd. Det var ingen sig, men litt sprøytestøv i allerede lakka områder, det kom det. Og det var fordi at jeg brukte helt feil metode denne gangen. Jeg hadde snudd hytta, slik at jeg fikk masse sprøytestøv. Når jeg sprøytet denne veien, så kom det i retur og gikk rett i allerede lakkerte panel. Så det er ikke sånn 100% blankt, men det er greit nok. Hovedsaken var at det ikke skulle bli sig, og jeg la ikke så veldig tjukt på fordi at jeg var redd for sig. Men jeg tenker som så at det er relativt greit egentlig. 2-3 strøk runding. Ja, det er 3 strøk runding. Og så er det 3 strøk med farge. Så neida, jeg synes det her blir greit. Og skulle det være at jeg synes det blir for mye sånn, ja, ujevnheter i lakken, så pusser jeg bare ned med 2000 og 3000. Så polerer jeg, rett og slett. Men det her er en traktor. Det er ikke noen bil. Det her er en bruksting. Det trenger ikke se så bra ut. Altså, alt ser jo bedre ut enn den traktoren jeg allerede har. Så, ja. Det var i grevens tid at jeg ble ferdig, for det begynte å regne rett etter at jeg var ferdig å vaske lakksprøyta og alt. Så heldigvis så fikk jeg det inn under telt. Ser det her, den overflata, hun er litt ru. Jeg vet ikke om det viser så godt på kamera, men her på denne siden så ble det rimelig greit. Hvis vi prøver å se refleksjonen av kameraet. På de to forskjellige sidene, så ser vi at her er det mye blankere. Og på denne siden så gjorde jeg en liten feil. Jeg ble usikker på om jeg hadde lakkert her, det her feltet. Så jeg lakket en gang til. Så det ble dobbelt opp med lakk der. Og jeg var redd for at det skulle begynne å koke eller sige, men det så ut som det gikk bra. I områder sånn som her, i sånne små hjørner, der blir det å ta med en liten pensel. Det er vanskelig å komme til der. Sammen med inni her, i fugen her, det er vanskelig å komme til. Jeg har fått renninger inni her. Her brukte jeg veldig sentrert stråle på sprøyta, så det er ikke ventet at det ble litt renninger. Men, ja. Så alt i alt, jeg synes det her gikk overraskende greit. Jeg har ikke hatt problemer med koking i lakken. Hvis jeg skulle ha gjort det her på nytt, så ville jeg brukt en annen type lakk. En lakk som tørker mye fortere. Det er minimum tørketid på 24 timer. Det går veldig mye tid. Du er veldig avhengig av temperatur. Det er du for så vidt med all lakk. Men med den her så er du avhengig av sånn rundt 20 grader for å legge på. For å få den til å flyte greit, uten å ha for mye tynner i. Og har man for mye tynner i, så blir det tynt, og da siger det lettere, og ja. Vi ser her at det ble ikke noe fin overflate. Men den er mye finere enn den overflata som er på gammeltraktoren. Det var det. Så fikk man endelig lagt på lakken. Skulle bare ta 1 år, 2 år,
kanskje. Men det er gjort, og jeg er helt greit fornøyd med resultatet. Kunne vært bedre, men det kunne vært mye, mye verre. Så gjenstår det da å få tatt de her panelene, litt sånn forskjellig. Bolter og alt sånt skal lakkes. Men jeg tror jeg skal få blandet opp litt lakk på spraybokser. At jeg slipper å holde på med de lakksprøytene hele tiden. Det er mye arbeid med det, så får jeg heller blande noen bokser med maling eller lakk. Så det går bra. Håper dere har syntes det har vært interessant det her å følge med på denne ferden med knall og fall. Så håper jeg å se dere i en annen episode. Hvis du likte det du så, skriv gjerne en kommentar, og trykk gjerne denne like-knappen, og ring bjella, hele greia. Takk for at du så på.